Neste finalist ut holder til her oppe i Svolvær. Han heter Emil, er snekker, er full av stoppevilje og visstnok veldig artig. Bli med. Dette her må være bilen til Emil, tror jeg. Entreprenør. Så veldig som håndverker i judo. Og la oss se. Her er vi, Emil. Ja, hallo, Olsen. Hyggelig, David. Hyggelig, Emil. Ja, hva er det som står på snekkemenyen her akkurat nå? Her legger vi akkurat skiftet gulv. Altså, nå driver vi finishen nede i trappa her. Hva? Det er det som driver oss. Se at vi kan skape noe med egne hender. Hvordan er det å være lærling under selveste Emil Pedersen? Nei, jeg synes det er veldig greit. Hva er hans beste egenskaper? Nei, det er å få en hver person til å smile og flir. Hvordan er det for deg å være med på Norges hyggeligste håndverker og komme og allerede der hvor du er nå som finalist? Det er fantastisk artig. Jeg må jo se det i som snekker, så får jeg bare mer liv. Jeg har lyst til å glede meg til å gå på jobb. Jeg synes det er artig å holde på. Dette har jo bare gjort at jeg får en ekstra boost. Hallo! Det ligger en liten Emil der og marinerer seg til. Eller det er ei. Vi får beskjed om at det er ei, i hvert fall. Så ja, og så kjørte vi forbi nu tomta til det nye huset, så det blir hus og baby på samme tid. Det er jo hektisk. Jeg tror det blir ganske hektisk, i og med at vi skal bygge hus også da. Men vi har nu vært i et avstandsforhold i 3 år og klarte det med glans, så jeg tror det går egentlig bare fint. Da er det klart for en liten snekker-challenge nå, Emil. Ja. Vi er spente. Du er en knakende flink snekker, går det riktig om. Men hvor nærme klarer du å komme 100 gram når du kommer til å saga en bit fra planken? Før vi legger oss på en rolig 100 gram her. Da skal vi se. Da låner vi lokale kjappa her, sin vekt, legger den på, og det står 92 gram! 8 gram unna targetvekta. Gratulerer.